Vi skal se på hvordan vi kan lage en frekvenstabell ut av data som i utgangspunktet er rådata fra en undersøkelse, der svarene er kodet med hele tall fra 0 til 9, hvor 9 betyr ubesvart, og de reelle tallene her ligger mellom 0 og 5. Vi ønsker da i frekvenstabellen å vite hvor mange har avgitt det svaret kodet med 0, hvor mange har svart med det som er kodet med 1, og så videre nedover, slik at vi har observasjonsverdiene våre liggende i denne kolonnen. Så har vi dataene fra de forskjellige spørsmålene i spørreundersøkelsen i kolonner bortover. I denne undersøkelsen var det veldig mange forskjellige svar, så nå velger vi bare ut en kolonne, en variabel fra spørreundersøkelsen, og det er da det spørsmålet som har dataene liggende i S-kolonnen i dette regnearket. Der er ganske mange respondenter, slik at hver rad i regnearket nå tilsvarer svarene fra en respondent, og de ligger på rad nummer 6 til og med rad nummer 723, så det er altså 718 respondenter her. Og da er denne formelen for å lage frekvenstabellen, det er igjen en matriseformel, fordi at resultatet, frekvenstabellen, er en matrise som består av en kolonne, men flere rader. Så jeg begynner da med å merke den matrisen der jeg skal nå få inn frekvenstabellen min, for den variabel 19 som her ligger i kolonne S. Og så går jeg opp hit og skriver funksjonen frekvens. Da ser jeg at jeg skal starte nå med å oppgi datamatrisen, og den ligger nå i kolonne S, og han starter i rad nummer 6, og han slutter i rad nummer 723. Og så skal jeg oppgi intervallmatrisen, og intervallmatrisen min, den har jeg her borte. Så jeg merker den, og så husker jeg på at dette er en matriseformel, så jeg må holde kontroll og skift nede når jeg nå trykker enter. Og da får jeg opp frekvensene for de forskjellige svaralternativene på dette spørsmålet.